En wiki er bygd opp av flere sider som knyttes sammen, sånn som dere sikkert kjenner til fra Wikipedia. For å lage sider i en wiki, så finner du et plusstegn ved siden av Pages and Files i høyre menyen i dette tilfellet her. Trykker på plusstegnet der, så får jeg opp muligheten til å skrive en sidetittel. Og det må være noe unikt, sånn at det kan ikke være flere sider som heter det samme i wikien. Så da, hvis du skal for eksempel lage en bokomtale eller noe annet som du vet at flere kanskje også skriver det samme om, så kan det være lurt å identifisere med noe unikt. For eksempel ditt navn eller initialer. La oss skrive Irene, jakten på gull. Tags, det er da nøkkelord som kan beskrive den siden du nå oppretter, men akkurat nå så tror vi bare at jeg skal bruke create. Så får vi kommet oss inn på den nye tomme siden her. Da kommer du i redigeringsmodus, og da er det egentlig bare å skrive en overskrift, jakten på gull, og trykke lagre. Det er jo selvfølgelig litt mer som skal til for å gjøre denne siden litt mer vettug, men nå ser vi her titlen på siden, som du også kan se i URL-en eller nettadressen. Den er unik, for den peker direkte til den siden jeg akkurat opprettet.